Dette er P4s radiofrokost. Får jeg ta litt kaffe, gutta, vil dere? Ja, takk. Tar du med, så kjempefint. God morgen, dette er P4s radiofrokost, og nå kommer Tone Damlis nye single. Liker du den, Terje? Ja, sorry, altså, hvem liker ikke den? Men videoen, den er kanskje aller best. Videoen, og her er den også, Look Back. Pretty. While you have been a passerby. Ja, det er lett å bli litt revet med, men nå er det nyheter på P4.